Hjertelig velkommen til nye Brynepodden, og I studio I dag så har vi fått Øystein Nygaard og Asgeir Ruland, og vi skal innom færøysk fotball I dag, og det jo en liga som ikke kjenner sånn vettelukksykte mye til, Asgeir. Nei, det stemmer veldig godt at vi kjenner lite til, og vi skal snakke med en gjest som har gjort det mer I norsk fotball tidligere, og så det kjekt å være tilbake I studio som en liten ferievikar. Ja, og vi skal ta en god prat med Lars Arne Nilsen og Stokke bokstavene seg her. Han cupmester med Hødd og Brann og sist Ålesund og en bauta I norsk fotball. Og det ble jo løy å høre på hvorfor I all verden han velte å gå til, nå må jeg mestre, 07 Vestur, et lag klubb som etablert I 2007 faktisk. Ja, det blir litt spennende å høre hvordan ting fungerer på Færøyene. Det jo et, jeg vil tro det jo veldig annerledes enn hverdagen jeg var vant med, så det skal bli spennende. Men det jo også et spennende valg, og det viser jo det kanskje at Lars Arne Nilsen trivs godt med å trene lag, og ikke trivs så mye med å gjøre andre ting og bare slappe av. Og han jo nettopp kommet der når vi snakker med han, så... Litt sånn innkjøringsfasen ennå, kan man vel si. Det kan vi, og vi må rett og slett bare høre hva vi skal ta en telefon til Lars Arne om litt. Bare husk at da du... Du hører nå på Brynepoddene, en uavhengig og litt djupere podcast som gir deg lyden av ekte sport. Vi har studio på Bryne, og herifra sender vi deg motstemmen til den overflatiske og klikkorienterte sportsjournalistikken. Gå inn og se I vår nettbutikk på Brynepaddene med www.podbean.com og følg oss I sosiale medier. Vi skal en lang tur I dag, Asgeir, for det ikke hver dag vi får trenere som på en liten øy. Nei, det litt feil øy I forhold til min øykjennskap. Jeg jo mer Shetlandsmann, men vi skal over til Færøyene. Det skal vi, og Lars Arne Nilsen, han har vært der I, ja vel en måneds tid når denne podcasten blir spilt, og Lars Arne, da må vi jo spørre, hvorfor I all verden velger du å gå til, nå jeg vet ikke om jeg, 07 Vestur? Mhm, det helt riktig. Hvorfor jeg går dit? Ja. Ja, nei, det, altså... Det kan du gjerne spørre om. Jeg fikk jo et forespørsel om det kunne være interessant. Og jeg hadde jo ingenting spesielt å gjøre på, bortsett for at det var fint å ha fri. Og hadde tenkt jeg skulle ta en skikkelig sommer for første gang på lenge. Men så var jeg over her og helste på folka. Og ja, så tilbake og tenkte jeg, ja, det her kan jeg jo, det kan jeg jo prøve. Det var spennende, synes jeg. Det et litt eventyr. Det et land og et kultur og... Jeg har drevet bort ifra, så jeg synes det var spennende. Så, ja, så da jeg her, sånn det. Livet, du vet aldri helt hvor man havner I livet, men akkurat nå på Færøyene, og det spennende. Men hvis du ser på Færøyene, så har du jo en landslagstrener som heter Håkon Eriksson, som leder U21-landslaget til EM-guld og har vært I det svenske fotballforbundet, og vi ser også at de gjorde det godt I Europacupen. Det litt svung over, det kommet mer middel inn, eller hva ser du på det? Nej, det är nog någon klubb som ligger föran alla andra och nu är Västerås inte en av dem, men det är någon klubb som har ett lite större budget och lite bättre förutsättningar här och KI som slår på svar och säger en av dem. Det är kanske den toppklubben och det som har mest pengar och gjort det bäst i det sista då. Så är det någon mindre klubb så bak der da, så, men det er jo ikke så mange mennesker her, og det ikke så stort, det ikke mer enn 50 000 mennesker, men det tydelig at fotballen står veldig sterkt her, og folk veldig interessert. Og så det en litt annen verden enn det jeg kommer fra I forhold til forutsetninger, og det her jo spillere som på jobb fra morgen til kveld, og bare hjem og skifter og kommer på trening, da. Så det er jo litt andre forutsetninger, og det kjemper om å komme seg ut I Europa, men som sagt, det nok litt andre forutsetninger I Norge og der jeg kommer fra.
Ja, for hvis vi tar Færøyene, sånn litt konkret, du sier det er røffelig 50 000 innbyggere, det er jo omtrent så samme som de tre jærkommunene, så hvordan er liksom, er vi litt der som vi var i Norge på 80-tallet med tanke på at det er amatørliga og sånne ting, eller er de flyttet seg opp et taks i den gang? Ja, altså det er jo spillerne her, det er jo spillere som er i fullt arbeid og kommer på trening. Vi trener klokka 5, det er jo, jeg er jo vant til å være på jobb klokka 8, sant? Og nå begynner vi treninger klokka 5, og det er hver kveld. Så det er jo en mentalitet der, så det er fantastisk. Altså det er jo, vi har aldri snakket om å ikke komme på trening. Så. Men det er fullt 8 timer på jobb, og det er malere, og det er snekker, og det er elektriker, og det er liksom bønder, så det er sånn det er, og det er jeg veldig imponert over mentaliteten blant spillerne her, og så er det en litt annen verden for meg, så jeg valgte å jobbe fra tidlig om morgenen, og kanskje ferdig litt tidligere på ettermiddagen, mens her begynner det på ettermiddagen, så holder du på til kvelden da. Men litt sånn om du snakker om den mentaliteten at folk dukker opp og trener og etter full arbeidsdag og så videre, og spiller jo vitterlig i den øverste divisjonen, dere er vel per i dag på en femteplass eller noe sånt, og er det noe du merker forskjellen på det du har vært vant med i Norge, at i Norge så er det litt sånn vi skal ha først, mens der i Færøyene er det litt sånn ennå at vi gir hjerne og er fullt arbeid utenom, at de offrer mer på en måte for fotballen enn som det har blitt i Norge med tiden? Ja, det er jo ingen tvil om. Altså, det er lokale spillere. Nå har vel vi noen som er heltidsspillere. Det er en 3-4 stykker, kanskje. Men det er jo ikke veldig godt betalt. Men de jobber jo på si der også. Eller heltidsspillere er vel ikke. De jobber jo litt på si. Men det er klart, det er jo gutter som virkelig har lyst til å bli gode. Så må jobbe, for eksempel, for enda til å møte. Sant? Så det er jo på en måte sånn det er. Det er ikke liksom spørsmål om noe annet. Du får ikke så mye penger for å spille fotball her at du kan leve av det. Da. Så sånn sett er det en stor forskjell. Da. Så er det akkurat samme innsats med samme trekk, men det er som sagt, vi har det bedre i Norge sånn sett, i forhold til å kunne trene mer og spille mer og restituere skikkelig, så her er det mer, jeg må liksom prøve å syle hodet mitt litt, og ikke, jeg må finne ut hvor mye jeg kan presse dem til å trene liksom på grenser, jeg kan liksom ikke kjøre dem like hardt som det du gjør kanskje i Norge. Det er ikke at de ikke vil, men de har jo på en måte ikke tid til det. Hvordan har de på en måte toket dine ideer, for nå er jo du fotballtrener på fulltid og profesjonell, så det holder, har det gått greit, eller har det vært litt sånn innkjøringsutfordringer? Nej, det är ju, alltså det är ju en väldigt lojal gäng. Alltså det är ingen som spör, det är ingen sån ja men, det är väldigt lojala och prövar att göra det som vi prövar att få till. Så jag syns det är en spännande gäng, en väldigt fin gäng att jobba med. Och det är mycket ungdomar här då, så det är ofta enkelt att jobba med. Det är så som du prövar att göra så du säger, och det är lättare att forma kanske än etablerat och lite äldre spelare. Nå ser jeg der er en kar som ser keeper som heter Van Dijk, og du bommet ikke litt og trodde du var et annet lag du skulle til? Jo, det var en skikkelig bombe. Jeg trodde vi hadde tennet til toppen. Men. Ja, altså det. Ja, men det er en keeper. Vi har to gode keeper, han er en av dem. Men Van Dijk, det svung over det navnet der. Og så er det jo en del som heter Nilsen selvfølgelig også i troppen, det er vel heller ikke noe minus, men altså litt rundt denne gjengen du har med deg, jeg så der er noen dansker og noe sånt, altså vi vet jo linken mellom Danmark og Færøyene, men hvordan er det der med å få spillere til å spille i Færøysk liga, altså hvor ligger den liksom i landet kontra norske liga for eksempel? Nei, det er jo først og fremst altså det er jo det å kunne, altså er du blant de fire beste lagene som kvalifiserer til Europacup eller at du vinner en cupfinale, så det er jo sjansen for å få spilt i Europa er jo skikkelig større selvfølgelig, og så er det jo stor forskjell på lønn selvfølgelig i toppdivisjonen i Norge og her, det er jo ingen tvil om det, så har såkalt proffkontrakt her, de har ikke den, de er ikke i nærheten av de lønningene som er i Norge. Det er en stor forskjell på det. Så vi må på en måte være
Jeg god på det som ikke koster så mye penger, og det ganske mange ting, og det synes jeg vi ganske god. Men kan du si litt om altså den færøyske ligaen generelt, altså hva nivå vil du si de er, hvis du skulle sammenligne med, liksom bånd av Obos, topp, PostNord, eller er det lenger ned? Ja, det synes jeg veldig vanskelig, altså når KI eller Slagsvik slår færre enn kvar, så kan jeg ikke si at det er Obos-liga, så det er klart det er som sagt stor forskjell på laget her. Det er nok en 2-3 lag som skiller seg ut, og så er det resten da. Altså de beste lagene holder nok høyt nivå, men jeg synes det er vanskelig. Altså, jeg har ikke sett nok til å kunne si hva sammenligning i forhold til Norge da. Men altså, det synes jeg er vanskelig da. Men det er klart de svakeste lagene i toppdivisjonen er nok ikke Obos-nivå, nei. Men som sagt, de beste lagene er gode. Men er disse idrettslag eller felag, så det vel heter, er det organisert litt likt som er det vant med fra Norge, med sånn dugnadsenger og den slags, eller er det også sånne lokale investorer som skal liksom kippe opp den lokale bygden for å få et lag som hevder seg i ligaen? Ja, altså jeg tror nok det er sånn som her, nå er jeg på Øyset til Vagar, det er jo tre små bygder, det er jo Midt-Vagar, og så er det Sør-Vagar, og så er det Sandavager, så det er tre bygder som slått seg i lag, da. Og det er litt over 3000 innbyggere på den øya her, og det er, sånn som jeg har fått inntrykk av, så er det nok en bedrift, så gjør det veldig bra, da. Vi driver med laksoppdrett, og produserer laks, og så har jeg en del penger, så det er nok noen hovedsponsorer her som prøver jeg å få til noe. Da. Men det er klart det er 3000 mennesker, og vi prøver å kvalifisere oss til Europa, så det er jo fascinerende. Du klart, du kom jo fra en jobb i Ålesund, så det er en profesjonell klubb. Hvis du skal gi oss sånn en peak på noe som du fikk, ble veldig overrasket over, hva var det? Altså, jeg var litt så forberedt hva som kommer. Det som er forskjellen er jo at jeg må gjøre, altså jeg må litt back to basic. Jeg har jo vært i små klubber tidligere i min fotballkarriere, så det, jeg må på en måte på feltet, så det er en helt annen jobb enn jeg har gjort i Brann og i Ålesund, der jeg hadde et store team med masse trenere på forskjellige spisskompetanser. Her må jeg gjøre det meste selv, og det er sånn, jeg må på en måte på feltet igjen, og jeg må liksom jobbe som jeg gjorde før jeg gikk på en måte og ble trener i toppdivisjonene. Så det synes jeg er litt artig da. Jeg må liksom virkelig jobbe selv og komme ut på feltet og ta mer ansvar og jobbe selv. Nå må du gjøre noe. Ja, nå må jeg på en måte, det er klart du gjør noe ellers, men da er det mer på en måte så at teamet fungerer og at en gjør det en skal, sant? Og at alle, du har det på en måte spisskompetanse på veldig mange forskjellige felt som er bedre enn deg, sant? Og det er team som jobber mer enn det jeg har her. Jeg har jo fine gutter her, men det er mindre team, og det er færre. Vi må på en måte gjøre flere ting enn det jeg er vant til i det siste, og det tror jeg har godt av. Så det må på en måte, jeg har jo formiddagen til å forberede trening, og sånn, jobbe litt annerledes enn jeg har gjort det. Det er jo en del, holdt på å si, trenere i tippeligaen og sånn, så har liksom fått sparken og skiftet beite og sånn, og de fleste ligger jo og venter på været at det skal dukke opp en annen tippeligaklubb, for det er jo liksom en litt sånn runddans i systemet, men når du tenkte over at du skulle reise til Færøyene utenom eventyrlyst og den slags, så altså, føler du at det er greit å være liksom utenfor media en periode og bare få samle deg litt og få litt nye tanker? Er det sånn du tenker rundt det, at du tok den jobben? Nei, det vet ikke jeg. Det er ingen bakdel at det ikke er noe media. Det er ingen bakdel, sant? Men nå ringer jo du da. Du er vel i media. Så det er jo ikke helt glemt. Nei, altså det går helt fint. Altså, jeg er jo vant til, jeg har jo vært i toppfotball i veldig mange år i Norge, så det å prøve noe annet nå, synes jeg var veldig spennende. Det var liksom, det er jo en runddans, som du sier, sant? Jeg har jo vært i, vet ikke, hvor mange år, 15 år kanskje i Obos Elitserie, og det er klart det er så på en måte gjøre noe helt annet, på en måte. Ja, det å komme til, liksom komme på feltet selv, og det å gjøre det som du på en måte en gang gjorde når du var på vei opp og frem, så synes jeg det er veldig, veldig spennende. Jeg synes det er kjekt. Altså, det,
Så det har fall vært veldig artig til nå, så det, men det er klart en helt annen jobb enn det jeg har hatt, eller hatt de siste 15 årene. Du er jo oppvokst i en fotballfamilie, og Helge Nilsen og Geir Morten Nilsen er kjente navn. Du har jo også en søster, og din sønn Ola spiller i Åsane, og Sivert kjenner vi jo til fra Brann. Dette med å på en måte vokse opp i en familie der, sånn så Geir Morten er jo leder nå i mediehuset Dagen. Hvor mye fikk du gratis av de lederegenskapene i familien? Nei, man skulle si, det er vel på en måte, jeg vokser ikke opp i noen fotballfamilie. Det var egentlig jeg og Helge og Geir som spilte fotball. Så vi var tre brødre, sånn. Jeg og Helge var en del eldre enn Geir Morten, han kom jo etter. Så det, men foreldre var jo, det er gammel skole, vet du. De var jo ikke med i fotballen, sånn sett. Så det var jo aldri noen krav for foreldre. De holdt på jo for oss selv, så... Vi vokste vel opp som guttunger som likte å spille fotball, og så har det på en måte blitt mer og mer, sakte men sikkert. Men du er jo oppvokst i en kristen heim og en liten plass. Det er jo det du sier med det presset. Det er litt interessant, for i dag så kan det jo virke sånn at det er et veldig for press, og at det er øvrige foreldre som sikkert gjerne du også var for å holde på seg på sønnene dine sine vegne. Men hvor tid er det det har endret seg med at det nå stiller de krav til trenerne? Som at når du var unge, så organiserte dere dette selv? Ja, det tror jeg det var når, det er jo ikke mer enn når Sivert spilte fotball og var yngre, så de holdt jo på hele dagen, og det var sånn som vi holdt på. Det var liksom, vi satt jo bare og ventet på at du skulle bli ferdig på skolen, og så kom du ut og spilte fotball, og det spilte du til du ble tauet inn om kvelden. Så det var jo 5-6 timer om dagen, og det var jo det som var spillerutviklingen den gangen. Det var jo at vi samlet og spilte fotball, og det tror jeg det var sånn med Sivert også. Og det, han hadde jo også en kompisgjeng som spilte fotball hele døgnet, så det var på en måte, ja, og det har jo forandret seg definitivt. Nå er det ikke så mye egen aktivitet. Nå lurer jeg på hvor tid trenere kan trene de, sånn. Så det er en helt annen, det er nok en annen kultur, og det er nok en andre krav, og de følger bedre med tydeligvis, så det er liksom, jeg hadde aldri problemer med foreldre som pushet trenere at vi skulle spille og ikke spille. Vi var knapt, de hadde tid til å se om vi spilte kamp. Så det var egentlig veldig greit. Du hadde alltid det foreldreparet som bare kjørte den ene gangen, aldri kom og så kampene, men bare kjørte den gangen de var sett opp. Men hvordan er det på Færøyene det? Er det fremdeles den der frie spillingen og leken rundt forbi, eller er det gjennomorganisert der også etter hvert? Nei, jeg har inntrykk av at det er klart i Norge så er det klart de beste klubbene har jo, de skolerer jo de unge spillerne veldig tidlig, så de er veldig skolert. Her spiller de nok mye fotball, men det er nok mer selvlært, og de har nok ikke den skoleringen har jeg inntrykk av da. Så de har, når de går gjennom akademia i de beste klubbene i Norge, så blir det jo veldig skolerte spillere. Og det er jo det inntrykket jeg har når jeg kommer her, at det er veldig, altså fysisk så ser de bra ut, de springer og de vil mye, men skoleringen er på en måte ikke like god da. Men jo klart, nå er dette her en liten klubb, ja, sånn ut på øy, så de har nok mer eller mindre spilt fotball til de kommet opp i systemet og de begynner å spille organisert fotball da. Litt tilbake til tiden din i både Brann og Ålesund. Det er klart der media, dette med hets, nå så jeg Kjetil Rekdal gikk ut og sa det etter han fikk sparken i Rosenborg, at nå måtte de slutte, nå var nok. Nå vet vi også at dette med Sivert, med Brann og fornying og sånn. Hvordan er det å se på dette som far? For det er klart du vet jo mye mer enn du kan si, og han også vet mye mer enn han kan si. Hvor tøft og vanskelig det er det? Nei, altså, man er jo på en måte blitt vant til det, på en måte. Det er liksom en del av, jeg tror man blir ganske hard før etter hvert, og så har jo kvinnen teknikker for å stenge det ut. Det er klart, hvis du skal sitte og lese alt som står og alle kommentarer og sånt, så da blir det vanskelig, men det er som sagt, du altså min måte å gjøre det på er å ikke lese og ikke være så aktiv på sosiale nettverk og lese alt som står og beskrevet.
så synes jeg det går fint. Så er jo vel samfunnet blitt sånn at det, det ikke bare fotballtrenere og fotballspillere og politikere. Så det er blitt et sånn samfunn der en, det er lett for å ja, ta de som er i utsatte posisjoner, de som velger å ha sånne jobber som fotballspillere og fotballtrenere og politikere. Det, du skal ikke gjøre store feil, så du, eller du skal ikke gjøre ting som på en måte folk ikke synes er helt greit, eller de er uenige med det du gjør. Så det, det er jo litt et sånt hette samfunn, kanskje. Men det er ikke bare i fotball, men det er jo sånn det er blitt, dessverre. Men jeg må jo si det, sånn, når du måtte gå i Ålesund, så er det jo ekstremt profesjonell, og nå skal du få skrøyt for det, men er det ikke vanvittig vanskelig å ikke si hva du mener, at det og det og det ble jeg lovt, eller det og det, sånn skulle det ha vært, jeg ville det, men klubben ville noe annet, og så videre, og så videre, eller, eller må du bare svelle den kamelen, og så bare gå videre? Ja, det er ikke, altså, det er ikke noe sånt behov, jeg har ikke noe behov på en måte å, altså, det var en som sa til meg, en klok mann, som sa det at skal du være fotballtrener, så må du skjønne at du er, du er arbeidskraft på gjennomreise, og så må du reise lett. Det synes jeg er godt skrevet. Altså, det, det er godt sagt. Det, det gjelder på en måte å hoppe på de riktige bussene, og av de rette bussene, så blir du kastet av, så får du heller ta det på kammer. Så, så jeg har ikke behov for å... Altså, jeg synes jeg har ingen... Jeg har ingen sånn bitterhet eller uvenner, hverken i Ålesund eller i Brann. Det er sånn spillet er. Du bare må, må bare skjønne at, at du er en del av et sirkus. Og, jeg synes ikke det har vært vanskelig. Jeg har ikke noe behov for å vite og reise veldig mye. Selv om, det synes jeg på en måte er greit. Men det er ikke det behovet å... Det er litt respekt for den klubben som ansetter deg og gir deg tillit. Det, det er jo privilegiert å være med i dette her gamet. Det er jo det kjekkeste en vei. Det er klart jeg har fått være lenge i klubber, og 6 år i Hødde, og 6 år i Brannasen, og 3 år i Ålesund. Så det er liksom... Ja, det er av og til sånn at det er noen som vil ha en annen retning eller prøve noe annet, og det må du på en måte bare respektere, og så må du som sagt reise lett. Det er ikke noe, jeg har ikke noen store problemer med det i hvert fall. Nei, det var som du nevnte, jeg har hørt en som sa noe lignende en gang i en annen setting med at kofferten skal alltid stå klar i gangen hvis det drar seg til, men er der, jeg er litt opptatt av dette med forventningene rundt i klubbene, for vi vet jo det, altså Soccernomics og alle sånne ting, de sier jo at det er jo over tid en sammenfall med de som gjør det best og de som bruker mest penger, kanskje ikke i Norge, for der klarer jo alle å sulle det til, men altså, hvordan er det der som trener å være i sånn miljø der du føler at forventningene er vanvittig mye høyere enn det du har stall til, for eksempel? Ja, nei, altså det er jo det, altså jeg tenker jo det at de som skjønner spillere, jeg vil jo forstå det, men så er det selvfølgelig noen, så vi har alltid noen supporter, og det er noen som på en måte ikke, de hører jo, de leser jo det som blir stått i media, de leser jo det som står i sosiale medier, og tror kanskje på mye av det, sant? Men hvis du skal gå inn i den diskusjonen der, så er du ikke å holde fokus på det du egentlig skal gjøre, og det, og i Ålesund var det sånn at vi solgte spillere for 30-40 millioner, og det blir... Det går utover det sportslige produktet, ingen tvil om det, sant? Og du har ikke penger til å kanskje erstatte de og slite med å resignere de spillere du vil, sant? Så da vil det gå utover, en ting er det sportslige, men det er kanskje måten du må spille på for å få de poengene du må ha, sant? Så det vet jo du, altså jeg vet jo det at får ikke du resultat, så hjelper ikke, det er ikke forutsetninger, forventninger er der likevel. Så det må en på en måte bare skjønne at sånn er det, så må du bare gå videre egentlig. Ja, for det kom jo noe nylig til sånn rapport fra de engelske ligaene, for eksempel, om at Championship-klubbene bruker jo mer penger på lønner enn de har inntekt og så videre, så det er jo sånn tikkende bombe for så vidt, men i de senere årene så har det jo blitt mer bevisst, i hvert fall sånn som skriver på litt sånn høyere nivå, om at økonomien har vanvittig mye mer å si i fotball enn kanskje når vi begynte å se kamper, sånn, det var en sånn
ja, du hadde en sånn forventning i amatørens tid at alle kunne vinne, men føler du at det er noe som en liksom har sett fokus på i Norge nok, eller er det liksom noe som er, det er fremdeles vi lever sånn at etter hva vei vinden blåser, så vinner vi ligaen hvert år, eller noe sånt, liksom? Nei, det, altså, det er vanskelig. Altså, det er jo blitt sånn i norsk fotball at vi må helst produsere spillere selv, og det er jo en fordel, sant? For at skal du være inn i den økonomiske runden der, så må du på en måte greie å enten må du greie å hente spillere og utvikle de, eller så må du på en måte utvikle egne spillere, og det er ofte sånn at hvis du greier å, altså hvis du tar det siste klubben i Norge, ja, i Ålesund, så vil jeg jo påstå at vi hadde en god sesong når vi rykket opp der, og så hadde det et veldig godt lag når vi startet i fjor i Eliteserien og lå ganske bra an i forhold til eventuelt en topp 4-15 plassering. Men da ser andre lag på det laget og lurer på hvorfor er de gode, og så henter de beste. Og det er sånn det, altså skal du utvikle spillere, så må du helst ha et godt lag og helst få resultat. Og da får du på en måte solgt spillere, men da er det sånn at da blir laget svekket, og supporterne er kanskje veldig skuffet, og det er så sponsorer er kanskje skuffet, og så blir media kritisk, og så er det jo en gang sånn at da er det treneren som får fyken. Så det er bare sånn, det der må vi bare skjønne de som er i det gamet her, at hvis ikke du får resultat, så er det du som får skylda til slutt. Så det er jo sånn er det bare. Og det jeg greier på en måte ikke å bli kjempeknust eller deprimert hvis jeg får fyken, for jeg kan forklare det hvis det er noen som har lyst til å høre på det. Men det er ikke sikkert alle er enige, men det er noe en gang. For skal du få gode spillere, så må du ha et godt lag. Og du har et godt lag, så blir de gode spillerne enda bedre, og så får du solgt de, og så gjelder det å enten ha de klar det meste som skal inn, eller så må du hente. Så for eksempel Brann, som har et veldig godt lag, og så selger de spillere, og så går det kanskje noen veker før de får erstatte de. Og da kan det gå inn i en sånn runde der du tapper delkamper, for eksempel. Før du får erstatte de. Så dette er jo en kunst. Det å på en måte ha spillerne klar når du selger. Sånn at du har spillere som du bare, ok, her, nå har vi en venstrekant, så vi sånn meter, så vi følte men i hvert fall, når du har gode spillere som du på en måte selger, så må du ha neste mann klar, da. Hvis du ikke har han klar, så blir laget veldig svekket, og så taper du kamper, så taper du 1-2, så kommer du gjerne inn i en vond trend, og så må du på en måte bli litt på scratch. Men det spillet der er ikke alle som står, tror jeg, for det virker i hvert fall ikke sånn. Men er det ikke det som er utrolig interessant å diskutere? Jeg så en dokumentar med lederen i Brighton, og han sa at de hadde lykkes ekstremt godt på akkurat det du nevner, at de hadde mest spillerne, erstatterne klar før spilleren gikk, og da fikk du også en god pris. Og hvem er det som er gode på det i Norge, sånn som du ser det nå? Altså, jeg synes Molde er det som var best på spillerutvikling, og det å hente. Men altså, har du veldig mye penger, så kan du hente de råeste evnene som du ser blir gode. Og sånn som Molde så kan hente en Kåsa som allerede er slått gjennom i Odd. De kan hente en, de henter en fra Sogndal, de henter det som på en måte allerede er kanskje 19-20 år og spilt Eliteserien i Obos. Så de er veldig klare til å ta over når de selger neste mann. Sånn. Så det synes Molde har vært egentlig klart best i forhold til det. Men som sagt, du skal ha ganske mye penger for å hente så gode spillere til å være erstattere inn i Eliteserien. Altså. Men jeg synes de har vært gode på akkurat det å hente de rette unge gutter, og så at de er klare når de selger neste mann. Så jeg synes Molde er best. Og så er det jo noen som har veldig mye penger og har gjort en kjempejobb. Sant? Men det er jo sånn, av og til så får du disse her lagene. Jeg har jo vært med på det en gang, jeg var jo med på det i Hødd, at vi hadde på en måte en veldig god årgang, sant? Og den årgangen bare satsa vi på, og da fikk vi et veldig godt lag, og det laget
det vant jo cupfinalen, sant, fra Obos, men det var masse gode unge gutter. Så da har du en veldig god årgang. Litt det samme som skjedde i Bodø-Glimt, der de hadde en kjempe årgang, så de valgte å satse på og gjorde det veldig bra, og så på en måte er de inne i runddansen. Det er jo en stor fordel å ha gode årganger, for da kan du på en måte lage gode lag, og det kommer jo med mange års mellomrom. Det er ikke sånn at du klarer det klart år, sant? Men vi hadde vi det en gang, og Bodø-Glimt hadde en kjempe årgang med den Bjørkan og Saltnes og den gjengen som kom opp der. Og jeg har vært med på det en gang. Så det er muligheter. Og det er litt sånn som i 07 Vestby. Der har vi 5-6 17-åringer som vi synes er spennende. Og så hvor tid er de klar? Skal vi satse på de? Vi må satse på de. Vi er nødt til å få de til. Og det er på en litt annen nivå selvfølgelig, men sånn er det her. Du har jo en landsmann i Hoseth, som jo gjør det veldig bra på Færøyene. Det går ut ifra du har snakket med han noen ganger, men hvordan, for hans del som er på en måte i startgruppa, er det liksom et lurt trekk av han, synes du, å prøve seg ut og teste seg ut, sånn som jeg snakket om, litt under radaren der, og hvor forbindelse har du til han sånn i det daglige, holdt jeg på å si? Ja, nå er jo han i Klaksvik, så jeg har jo bare meldt med han enda. Jeg har jo bare vært her litt over i veke. Så jeg håper på en måte bare meldt litt med han da. Så jeg skal møte han muligheten med det. Men det er jo et stykke herifra. Ja. Det er det. Men det er klart han, altså han er i en bra klubb på Færøyene, definitivt. Han er i den klart beste klubben, det som har mest penger. Men altså, det er ikke nok å bare ha penger. Det må på en måte... Vi må foredle det på en rett måte, og det er klart han og Hester har gjort en veldig god jobb selv ute. Men som sagt, det er nok en klubb med gode forutsetninger på den nivåen, eller på Færøyene. Lars-Arne, jeg traff jo deg første gang for 10 år siden, når du holdt på å ta UEFA Pro-lisensen i lag med en ganske enge krets, og ganske mange av de som tok det til kurset den gangen er ikke lenger i fotball, i hvert fall ikke på trener siden. Altså, er det naturlig at det blir sånn at det er mange som faller ifra, eller er du litt overrasket at det er ganske mange av de som tok det kurset som ikke lenger er å finne? Du har jo sånn Asle Andersen var der, og ja, Mark Dempsey var der, og Leif Gunnar selvfølgelig, men han er jo nå vår i landslagssystemet en del år. Men altså, er det sånn det pleier å være, eller er du litt overrasket hvor mange av de der som har forsvunnet ut av toppfotballen? Ja, det var vanskelig for meg å si. Det er det. Altså, hvorfor de ikke er, de er jo vel i systemet på en eller annen nivå. Sånn er jo det å gå i landslags i mange år, og det har nok vært litt ut og inn, da, sant? Men det er jo sånn fotballen er. Du er i en klubb, og så skjer det ting, og så er du ute igjen, og så kan du dukke opp en helt annen plass, eller i en annen rolle. Altså, det er noen som blir sportsjef, og noen som blir assistenttrener, eller trener på lavere nivå. Så det er liksom, det er mange, mange forskjellige jobber. Det er spillerutvikler og akademi. Det er jo enormt mange forskjellige roller i fotballen etter hvert. Så det er nok, mange av dem er nok i systemet på en eller annen nivå, men altså, kanskje ikke i toppfotballen som hovedtrener. Det er jo ikke, jeg vet ikke, det er ikke sikkert det er så mange som er litt for lenge, jeg vet ikke. Jeg tror jeg var eldste mann i fjor. Men er det blitt litt sånn, er det blitt sånn også at for de yngre som får prøve seg, for eksempel i Obos, og ikke lykkes, er det vanskelig å komme inn igjen? Du hadde jo en formidabel suksess med Hødd, som liksom gjorde jo at CV-en din ble vel lagt godt merke til da, men altså, en ungdom som er liksom tidlig 30 år og sånn, som Kjørnø vel i Stabæk, for å ta et eksempel, altså, vi hadde han nettopp her, med er det mye vanskeligere å komme inn igjen i dag, føler du, enn det var, kan du si, for en 10 år siden? Hvis du ikke lyktes, så var det lettere å komme inn til en ny klubb, eller er det rådret som våre likt i så lenge du kan huske? Jeg synes det er vanskelig, altså, hva som gjør at man plutselig er i en toppklubb som hovedtrener. Det er på en måte
det är som jag säger många forskjellige jobbar inom fotboll idag alltså så det är många spännande unga tränare så det är akademi och har två lag bland annat sant? Så det är väldigt många spännande tränare där som kommer till komma och nog får möjligheten att det kan ja så huset att resa till Färöarna och jag succé här och är säkert aktuell för klubbar att det kan i Norge men alltså det är ju inte så många jobbar sant? I toppfotboll är det ju inte det är ju inte så många jobbar på som huvudtränare egentligen det är det inte men jag tror nog det kommer ju en ny generation och Rauk väl både jeg og Fagermo og Rekdal i fjor, de tre eldste. Så det er vel tenkt på at vi må få nye, altså slippe yngre krefter til etter hvert. Det kan jo tyde på det. Ja, men Lars Arne, jeg tipper jo du har mange gode år igjen. Og hvis vi ser litt nå, du har jo ikke gitt deg, kan det bli at du blir værende lenger på Færøyen, eller søker du tilbake til Norge, eller har du en drøm om å trene andre lag i Europa? Jeg skal være helt ærlig, så har jeg aldri hatt noen sånne ambisjoner som trener, det må jeg bare si. Det er bare blitt sånn. Jeg har på en måte ikke hatt det, jeg har på en måte andre ting jeg kan gjøre, så jeg har liksom alltid tenkt at ok, Er det spennende nok, så blir det jo. I barn synes jeg var helt bare fantastisk tid, og i barn hadde fantastisk mye moro, og jeg fikk jo være med sønnen i tillegg og vinne køpten. Altså, jeg fikk opplevd utrolig mye artig, og så er det litt tilfeldig, heter det, at Ålesund trengte trener igjen og var ferdig i barn, og så var det liksom rett i protektor i barn, og jeg gikk i en bobil, og så plutselig så var jeg i Ålesund igjen. Så det er tilfeldighet, altså. Det skjer, så ingen som vet hvordan det blir. Jeg har i utgangspunktet en kontrakt til november her, og det var det som var avtalen, men man vet aldri. Men så, jeg trives jo bra, og så er det mange ting som spiller inn i forhold til om jeg skal være her videre, eller om jeg skal finne på noe annet. Ja, så tiden viser. Sånn tabellmessig så er dere jo sånn greit i toppen, altså, men dere er langt steg opp til de absolutte topplagene, men dere er jo da spilt uavgjort i køppen i semifinalen, og den returkampen går vel langt ut i september, det er jo litt spesielt, men altså, er det målet for klubben i år det å prøve altså, å komme seg i den cupfinalen, er det det som er det, liksom, det du kan se som en slags gullerod for deg, det der året du har sagt at jeg er villig til å være der? Ja, altså det er jo det at de har mye å spille for, sant? Det er jo en ny komponert klubb, 07, så det betyr at ikke klubben er så veldig gammel, så har de kommet seg liksom i en posisjon nå til å ha en mulighet til å ta fjerdeplassen. De ligger vel 5 poeng bak, og det er ikke så langt opp. Og så er det selvfølgelig en semifinal i køppen mot en motstander. Det er litt sånn så hødd, altså. Det er sånn du må på en måte slå Brann i semifinalen for å få den køppfinalen. Sant? Så det er klart at det er hødd, og det er mulig her også. Vi er nok ikke favoritter, men du har jo alltid noe å spille for. Det er jo klart det er jo artig. Så det er mange ting som gjør at dette her jeg synes det er spennende her, men det er jo først og fremst det å komme til mitt land, mitt folk, og det er jo en helt annen kultur, altså det er jo et utrolig flott land, med en fantastisk natur, og en frisk luft som alle er kjent for, så det er hav og fjell, og masse kjøve, og det er bare fascinerende folk, rett og slett, det er en utrolig sterk mentalitet, så jeg føler på en måte, jeg kom til en plass der jeg virkelig kjenner at her er det folk som på en måte jobber hardt, og det Nei, jeg synes det er en fascinerende plass å være. Det er jo godt av å se hvordan vi i Norge er nok så bortkjent og har det nytt og bra. Her er det helt annen mentalitet, og jeg synes jeg er imponert av folk her. Ja, det er litt sånn som vestlendinger før olje ødela oss, men altså litt sånn på anleggssiden der, er det kunstgras det går i der også, eller er det naturgras og sånne ting, og hvordan ser det ut liksom rundt forbi, ja du har ikke vært så mye rundt, men altså anlegget deres for eksempel, hvordan vil du beskrive det? Altså min gamle far, han sa det at det absolutt fineste baner i Norge, den er på Høggvold, sånn. For dette kunne han sitte og se utover havet hvis det kampene var kjedelige, det synes han ofte det var.
Så det banene ikke spesielt bra, men utsikten. Altså det nå var jeg en runde i går i Fuglafjørur, og det ligger så fint til, og det så fantastisk omgivelse rundt mange av disse banene, disse kubbene. Og så banene, altså vår bane i Norge, spillerne har ikke spilt på den, de hadde ikke trent på den. For den så utslutt, og det hadde blitt så mye skade, og så mye, det så mange spillere som har sagt at det her går ikke, så her spiller de full gruppe. Så det helt andre, altså det som å gå sånn, det, i hvert fall vår bane dårlig i hvert fall. Antro serie har ikke sett alle andre baner, men som sagt, omgivelsen er rundt banen er i hvert fall bra. Så er sikkert banene av forskjellig kvalitet, og så er det er på en måte, hvis jeg ser noe, så er på en måte virkelig tenkt, oi, det her har jeg ikke tenkt på. Så det er snakk om å trene ferdighet og formasjon og støllestil, og så det blåser sånn at vi har ikke løse mål, for eksempel. Sant? I Norge har du masse løse mål for du flytter rundt. Her må du jo nesten kjore fast kjeglene og måler. Sant? Så det er liksom, det har ikke jeg tenkt på. Sant? Så det, men så det er vær, det er ingenting som stopper. Det er ingenting som sier at det er for dårlig vær til å spille fotball. Liksom. Det er bare å måle er kjore fast. Sant? Men det er her, altså i Klaksvik så er det helt annerledes ut. Der er helt andre fasiliteter. Der har de fine kunstgressbaner, og der har de altså, men rundt omkring på øyene her, og rundt omkring i småklubben, sånn som det her, så er det, en helt annen verden, det er på en måte vant til. Og likevel så kjemper vi om cupfinalen og Europacup, og det synes jeg er fascinerende. Du kan være med og skape et eventyr, Lars Arne, men jeg tenker, nå er ikke jeg så språkkyndig, men hva språk er det du bruker på treningsfeltet? Nei, jeg snakker jo norsk, og det skjønner de i hvert fall en del av. De skjønner jo dansk, men jeg skjønner ingenting av det. Det er noen ord innimellom jeg greier å forstå. Færøysk forstår ikke jeg. Men de skjønner jo dansk, og min dansk er jo ganske norsk. Så jeg tror nok de forstår det meste av det jeg sier. Og så har vi tre stykker som snakker engelsk, og det er på en måte. Men jeg prater norsk, litt sakte norsk i garderoben, og så har jeg en liten prat med engelskmennene langs med da. Hvordan er det der? Ja, men sånn rent, altså nå er det jo, du er jo på kort sikt for så vidt, men kommer du til å gjøre noe med å prøve å lære litt færøysk? Og du ser jo på de der færøyske nettavisene, altså det er jo litt sånn som gammel norsk i når vi lærte på videregående liksom, men tenker du ikke på at å lære deg språk og sånn, eller er det liksom, siden du er på kurs, tenker du at det går greit nok med din dialekt og norsken liksom, eller er det noe som du tenker over at det hadde vært kult og kunnet litt av færøysk og sånn? Altså jeg plukker jo opp noen ord egentlig, men altså det er vanskelig, det ser jeg ikke for meg, altså jeg har såpass mye annet jeg må gjøre, at jeg tror ikke det, altså språk er ikke det jeg kommer til å prioritere mest, så lenge de forstår dansk her og prater greit dansk her, så gjør vi oss jo, vi prater jo greit. Hadde vært på en måte et språk som ikke, hadde ikke de forstått meg i hele tatt, så hadde det jo på en måte, men det var ikke verdt det heller, så, men dansk snakker de bra, og de forstår det jeg sier, så vi i trenerteamet for eksempel, og i garderoben, så forstår vi hverandre, så ikke alle ord som er like lett, men altså når de begynner på færøysk, da er det time out for meg, det er null og niks, og det, så. Ja, men det går fint. Jeg kommer ikke til å legge inn veldig mye færøysk i fritiden, det tror jeg ikke. Men siste fra meg før Øystein avslutter, kan du si litt om den hverdagen? Du sier mye ettermiddagstrening av den slags, altså, og du er vant med å jobbe selvfølgelig på dagtid, men hvordan legger du opp dagene nå? Altså, hvordan er det i forhold til å være hjemme? Altså, du sa det ble mye kveld, men altså, hvor tid på en måte setter du i gang, og hvordan jobber du? Ja, det er en helt annen hverdag. Altså, det er jo klart at jeg er jo veldig tidlig oppe, så jeg har jo lange dager på en måte. Sant? Så jeg er jo på en måte, jeg har god tid til å forberede meg. Sant? Men jeg er jo en vandringsmann, så jeg går jo mye i fjellet, og man går gjerne en tur på formiddagen. Og du skal få hodet til å fungere, så må du gå. Jeg går mye på tur, planlegger treninger, så er det å se selvfølgelig
må prøve å sette meg inn i færisk fotball, se motstandere, se det her laget som skal trene, og sette mye kamper, så det jo en jobb med det, så det blir litt ensom tilværelse på en måte, for du mye alene her, sant? På morgenen til du møter kanskje teamet i 2-3 på ettermiddagen, sant? Så det trening kl. 5, og så nå jo det så i trenerteam og i arbeid selvfølgelig, sant? Så det ikke sant, altså, når det er på jobb, så får ikke vi gjort det mye. Så det på en måte, i Ålesund var jeg på jobb kl. 8, og får hjemme i 2-3, hvis jeg kunne det. Her går jeg på jobb i 2-3, og går hjemme i 8-9. Så det liksom, det bare snudd, jeg må bare være venner med til at det på kveldstid det skjer, sant? Så rytmen min må jeg på en måte snu litt, da. Men det er jo egentlig helt ok. Det går fint. Men du nevnte Klaksvik der, det er jo mange spillere som spiller i Obos og Tippeligaen fra Færøyene i Norge. I Bryne så har du jo Rogvi Balvinsson blant annet. Den eksporten der, er den helt essensielle for at Færøys fotball skal overleve? Det er vanskelig for meg å si, men altså, de har jo drømmer dette gutta her, sant? De vil jo ut og opp og frem, så det er nok en drøm. Alle vil jo ut og opp og frem. Alle spillerne i Ajax vil jo ut. Så det er jo sånn det. De beste så vil jo ut. Alle har lyst til noe mer. Alle vil opp og frem. Og sånn er det her også. De har sine drømmer, disse spillerne her. Og det at de kommer ut og der på finalt fotballspillere, det er noe de har veldig lyst til. Og sånn sett er det jo interessant å spille i Europa. Men i Norge så henger det veldig høyt. Og det er liksom det for å spille i Europa. Mens her er de 4 beste klubbene på Færøyene spiller Europacup hvert år. Så det er på en måte ikke det så stort. Sant? Det er liksom noe sånn, det er veldig stor skille mellom de beste og de mest beste her. Det er noen kamper du bare har sjans å ta på en måte. Hvis ikke det blåser stormkuling og du har medvind i begge omganger, så har du mulighet. Men jeg nevnte litt dine brødre, Helge og Geir Morten. Det var vel Helge som var sånn helt avslutningsvis den beste fotballspilleren av dere, var det ikke det? Nei, du steiker. Hva er det feil av deg da? Nei, det var et godt forsøk. Nei, Helge var bra. Han spilte i Vålerenga, han spilte med Boen og Henning Berg, og han var en bra spiller, og det var han. Altså. Den beste var sikkert Geir Morten, men han fikk en skikkelig skade. Han skadet hodet sitt, så han gikk en annen vei etter hvert. Men han var virkelig god. Han var jo virkelig den som var et talent av oss. Han var jo på en måte en attpåklass jeg og Helge holdt på med hele tiden. Så han var så langt foran det han på sin arbeidsfrem. Men så... Ja, så fikk han fikk en skade, så det kunne gjøre at han ikke kunne satse. Han satte på andre ting, så det er sikkert bra det også. Det gjorde det absolutt. Lars Arne Nilsen, tusen takk for du tok deg tid til Brynepodden, og så vi skal følge med deg, og masse lykke til i cup-semien. Jeg håper at det blir en finale på deg, for der har du vært flere ganger i Norge, og det er gøy med cup-finale, samme hvor land du er i. Og igjen, Lars Arne, lykke til videre i færøysk fotball. Takk for det. Ha det. Det var Lars Arne Nilsen der, Asgeir, og det er en mann med mange meritter. Og var litt overrasket, han sa liksom han hadde ikke sånn veldig trang til å bli trener og lykkes, men allikevel så får han jobbe han da. Ja, men det er vel litt det også, at han er litt avbalansert og ikke stressende. Så han sier jo det at du må reise lett og ikke ha for mye bagasje, og da er du klar til neste jobb hvis den dukker opp. Og det er jo klart det å ta på seg en sånn jobb etter å ha trent toppklubber i Norge er litt sånn spennende og litt nytt, men kanskje det er noe som frisker opp livet litt og ser litt andre kulturer og ting, og på mange måter så er det vel en del av det litt tilbake til sånn fotballen var i Norge for 40 år siden. Høres jo som et eventyr. Ja, utvilsomt, og hvis du da er glad i natur og går turer, sånn sier han er, så er jo det Færøyene et fantastisk land, og vi kjenner jo ganske lite til det. Det var jo lite forsøk under covid å vise færøysk fotball på fjernsyn, men det levde jo ikke lenge, så det er jo lag du har hørt om, men det er jo, vi kjenner jo generelt lite til fotball der borte, men
landslaget bidrar jo fra seg av og til og har en sånn en overraskelse, men det er jo veldig spesielt. Vi snakker om et land med 53 000 innbyggere. Så. Ja, det er jo helt ekstremt. De slår opp Ferencvaros i Europacupen, og de har jo en mentalitet som er beintøffe. Ja, det er jo det de kjører på, og alle vet jo det at fotball kan du vinne en kamp og to, og da kan det gå godt for alle, men over tid så er det selvfølgelig ikke... Det blir jo ikke færøysk Champions League-seier, men det er jo et utstillingsvindu for de som spiller også, og som du var inne på, så er det jo en del i Norge, og det er en del i Danmark, så vi får se hvordan det går, men det er kjekt å følge med, og litt kjekt å høre om at det er plass i verden der blåser mer enn på Jæren. Det er det, og det var kjekt at Lars Arne stilte opp i Brynepodden, og tusen hjertelig takk for at du hørte på. Vi er tilbake med en ny Brynepodd neste torsdag. Brynepoddene.